Ja. Ja, nå må du roe deg. Ja, nå kan du roe deg kraftig ned på. Nå har jeg stått her i flere minutter, og bil går ikke. Det er iskaldt her, og jeg er på vei til, ja, jeg er i hvert fall på vei til et eller annet. Nå må du bare ikke ringe. Ja, jeg har ringt til deg, og du har svart. Men hvor er du hen? Det tar ikke så langt å kjøre oss og hente en bil. Er du helt tatt? Jeg kommer. Jeg er der hvert øyeblikk. Hjelp med meg. Yes, it was a little wind and tough conditions, but that wasn't the problem today. Emil fra Savrogen, da skal du bare vite at du skal ikke kø... Nei, du kød... Du kød... Jeg legger på nå, så ringer jeg opp med pittelett og står hvis ikke du er her. Der er du nå, jeg venter så lenge du aner deg ikke hvor du vært den. Kjem du her nå? Se nå, speiler du ødelagt unge i overalt til den nye bilen min. Dette er min bil, og den har jeg kjøpt for egne penger som jeg har jobbet svært for. Sett deg inn i bilen, jeg skal hjelpe deg. Sett deg inn i bilen. Helvete om jeg gjør det, altså. Du får gå inn og sette deg inn i bilen, du, og se om du får han til å gå, da. Du kan jo prøve på det. Hæ? Kan du gå inn i bilen og prøve? Ja, du ser veihjelper. Ja, nå er jeg rolig. Du får ikke panser åpne. Hvor er du jobber her? Jeg er litt vanlig, og gjør du det der ofte, eller hva du baller på med? Jeg prøver jo så godt jeg kan, men det er jo... Ikke i dag, det er mange som setter feil. Nå må du holde kjeften litt. Jeg prøver så godt jeg kan, men det er jo ikke det. Og så går du, og så står jeg igjen. Ja, det er som at jeg skal fikse. Det er jo ikke ekstra. Det er da. Prøv da. Prøv da. Prøv da. Jeg tror vi må prøve noe annet. Har du prøvd? So when the going gets tough, really tough, I call my friend. Ja, se nå, Mekkeren her. Du, jeg har en kategori 5 her. Ja. Ja, det er en sagbok, du. Ja, tar du turen? Flott. Så bare går du, ja! He is really good to fix up, Venstrøbe. Ja, du får ta rydde opp, du. Veihjelp for svarte, det er ikke noen hjelp i denne veihjelpen. Jeg hadde ikke kunnet hjelpe en vei om de hadde kjørt på den. Det er jo helt ubrukelig. Hei! Hei. Hvilken svarten er du for en gang? Det ser ut som du kommer rett ifra en leketøysbutikk. Er du her for å hjelpe han, så hjelper meg, så hjelper meg! Jeg går... Skikkelig vondt! Au, sa jeg! Det går ikke dette. Har du vondt, eller? Ja! Vondt i nevene? Ja! I'm glad we could help him.